Sivert Soldre, først og fremst, gratulerer med avansement. Tusen hjertelig. Hvordan føles det? Nei, det føles fantastisk. Det er helt nydelig å gå videre. Det var en jevn kamp, enes som sagt 1-0 til Rosenborg. Hvordan oppsummerer du kampen? Ja, det er som du sier, det er en veldig jevn kamp mellom to gode lag her som vil spille fotball og vil gå videre. Så det... Ja, det er jo ikke mye. Det blir litt mye kriging, litt ball, litt hava av og til, litt bra spill frem og tilbake, og så trekker vi det lengste strået i kampen. Første omgangen synes jeg Basel hadde ballen mest, men dere kom veldig de siste fem minutter. Hva som blir sagt i garderoben i pausa? Ja, vi får ikke helt til å sitte i første. Det blir litt lav, kanskje. Vi får ikke ballen som vi vil. Og, i pausen så sier vi at det er et lag vi kan slå, og vi motiverer oss opp til å gå ut en andre gang og gjøre en bedre kamp, og det gjør vi. Dere har ballen mye mer i andre omgången enn i første omgången, og så til slutt så sitter skåringen av de, og sånn oppleves situasjonen hvor du skårer. Nei, jeg ser det kommer et angrep på venstre, jeg blir med inn og får ball, og så tar jeg vending der og drar av en, og så ligger ballen så fint til, og så bare klinker jeg til, og så får jeg godt treff, og så går den. Så godt å se en gå inn. Hvordan følelse har du når du ser at ballen går inn og det faktisk blir mål? Nei, det er helt sjukt. Jeg vet egentlig ikke helt hva jeg skal gjøre av meg der. Det er bare helt nydelig å se at jeg går i. Og på slutten så ble det jo en kamp om å unngå bakgrensmål. Hvordan var nervositeten mot slutten? Nei, ikke sånn. Det var ikke sånn veldig nervøs. Vi bruker god kontroll. Det hadde vi ganske. De har ikke sånn kjempemange sjanser på oss gjennom hele kampen. Det har de ikke. Så jeg har egentlig en veldig god følelse når vi skårer det målet. Så jeg føler trygg at vi skal dra det inn. Her på siden så har vi hovedtrener Roger Naustdal. Si noen kort ord om han som spiller i dag. Sivert, ja. Han... Hvor skal han ha med han? Sivert, i dag er jo, det er jo ikke noe nytt for oss som har hatt den i mange år. Han er jo en veldig spennende fotballspiller, og vi vet han har fotrappheten sin, han har gjennombrudskraften, han er rett og slett et uromoment for motstanderen. Og så er det veldig artig å se den avslutningen han gjør. Jeg vet han skåret både ett og fikk to straffespark i helga for Elverum, så jeg tror nå hvis en Sivert nå fortsetter på den reisen han har startet her og begynner å få enda mer sluttprodukt på det han hjelper med, så tror jeg han kommer til å ta veldig store steg nå gjennom den sesongen han skal ha i Elverum, og forhåpentligvis en del matcher for oss fremover, for vi har ikke tenkt å gi oss med her. Som sagt, du spiller for Elverum nå i 2017. Har du kommet i gang der? Ja, jeg har vært der i to uker nå, og trives veldig godt og kommer godt inn i gruppa, så jeg ser frem til det året der. Blir du med en kamp til for Rosenborg? Selvfølgelig ble det. Tusen takk for å gå inn og varme deg. Roger Naustdal, hvordan oppsummerer du kampen? Det er en kamp som ble egentlig litt sånn som forventet, at vi måtte forsvare oss i perioder, samtidig som vi visste at vi hadde kapasitet til å styre kampen, som vi egentlig håper å gjøre mer enn vi klart, men utover andre gangen så føler jeg vi blir tiendeler foran hele veien, og de lager mye frispark, de blir frustrert, og vi får det litt mer inn i våre spor og føler oss egentlig litt ovenpå, selv om vi aldri får den angrepsrytmen som vi vet vi har kapasitet til. Den lyktes ikke vi helt med i dag, men vi blir jo forhåpentligvis bare bedre og bedre for jo lenger året går. Dere hadde en kamp, en hard treningskamp sist mot Ajax. Var du bekymret for den kampen her, at dere skulle bli hengende etter? Nei, jeg var jo ikke egentlig det, men det er klart det er jo en utfordring å spille en tellende kamp så tidlig, og i forhold til de forberedelsene vi gjorde, så tror jeg den Ajax-kampen var den aller, aller viktigste delen av de forberedelsene, og rett og slett kom seg på internasjonal modus igjen. Og selv om det ble, vi visste jo at det kom til å bli tøft når vi skulle borte mot Ajax, men det ble hakket tøffere enn vi trodde. Men selv om det ble det, så tror jeg det er den viktigste nøkkelen vi har gjort i forberedelsene for å komme oss på internasjonal, altså vant til det spillet igjen. Tidligere i US Cup første og andre runde på Lerkendal på gresset, så ble det 0-0 og 0-1. Men så vann dere og tok avansementet på bortebane. Passer kunstgresset bedre enn naturgress for ungudene? Altså, det er jeg ikke så helt sikker på, men det er klart at det er her vi er mest vant til å være. Og sånn sett så her er kanskje vår
altså den hjemmebanen vi har aller sterkest forhold til, men nå har jeg vært der lenge, og vi har spilt mange kamper på stadion nå, og vi har en veldig god statistikk der, så jeg tror ikke at det noe sånn veldig forskjell, men det klart det kanskje her vi føler oss aller mest hjemme nå. Så blir det spørsmålet neste runde i åttendelsfinalen, trekningen på fredagen, hva hadde sagt, hvem du ønsker? Ja, det det som jeg vet ikke helt hvem vi kan trekke, for jeg har ikke lest meg opp på det, men jeg hører jo snakke om at det store navn, og så vet vi at på U19-fotballen så ikke de store navnene de samme som de er, altså det finnes ikke sånne superlag som det finnes på seniorfotballen, så her kan vi egentlig slå hvem som helst, men jeg ønsker det laget som vi har som er lettest å slå, så enkelt som det, vi vil ta oss lengst mulig. Men hjemmebane er kanskje viktigst? Altså, vi tar det vi får, men det klart, for velg så tar vi selvfølgelig hjemmebane. Her har jeg å si for deg personlig å få laget videre i Europacupen og åttendelsfinale? Nei, det har jeg ikke tenkt noe over utover at det veldig artig å være med på for meg som for alle andre. Rett før jul så var samtalen med Bodø/Glimt eventuell assistenttrenerjobb for din del. Det ble ikke noe av det? Nei, det ble ikke noe av det. Det er for så vidt riktig det, og det var jo for så vidt flere årsaker til det, men en av dem var jo at jeg følte ikke at vi var helt ferdig, at jeg var helt ferdig her, og det var små og store årsaker til det, og en av dem var jo at jeg kjente litt på at jeg har lyst til å fullføre blant annet den turneringen som vi er en del av nå, i tillegg til en del andre ting. Men blir du trener ut 2017-sesongen? Ja. Da avslutter jeg med bare å si gratulere og lykke til videre. Jo, tusen takk for det, og like så. Du er Rosenborger, du også.